Torsdag 25. februar 2021 var det igjen klart for dugnad på prosjektet Harådet. Knut Grande og Einar Lauritsen i gang med å dampe kjølen og høvle skipsbord. Nå det jo en stund siden det har vært dugnad her, Knut. Ja. Men det har skjedd ting for det. Det har skjedd litt. Altså, den der covid-spektaklet har jo da stoppet oss sånn for praktisk jobbing i grupper. Nei, så, og selvfølgelig kulda. Det ble for kaldt å holde på også. Men vi har holdt på litt sånn i kulissen. Og gjøre forberedelsen til å starte opp videre jobb på kjøl og stevnene. Sånn, bøyen opp og det hele fine. For først når de på plass, så kan vi begynne å legge på skipsbord. Skipsbordet har vi begynt å høvle, så det er flere lengder av det som ligger klare her. Vi har 6 fine høvelstasjoner under telt her, så dette virker. Men det vi skulle gjøre da, det var å prøve å... Så når kjølen, den var jo lagt på rå, og da hadde den en liten bøy oppover forstaden. Men ikke nok. Så når den tørka, så flata han seg ut. Ergo, så må vi ta igjen det. Derfor så har vi bygd en steamkasse rundt de første 4-5 meter av kjølen for å varme opp og fukte ned den delen slik at vi kan bøye den på nytt. Det har vi gjort der. Så styret og snekkere har stått i og laget en kasse. Og da, men for å kunne få steam, damp, ikke sant? Den dampen skal jo være på 100-110 grader og stå på en stund, så måtte vi bygge et steamanlegg, dampanlegg. Og da har vi brukt Skar Industri her borte på Trøksle til å bygge en flott ovn. Den kan du se på den. Nei, det ble et møbel altså. Og så har vi fått da varmtvannsberedere på hos Hagelsten VVS, som de har bygd om. Slik at vi kutter ut, i hvert fall på den som kan stå opp på ovnen, vedfyrt dampkjele. Så har vi bygd om den berederen til å tatt bort el-elementet og bygd om den, slik at vi da setter den på ovnen og fyrer opp, og så blir det damp som går ut av en slange og inn i kassa. Uten særlig trykk. Fordi at det er jo damp og så varmt vann dette her, kokende vann. Og det må, hvis vi begynner med trykkanlegg, da det kan ikke vi gjøre. Så vi tør ikke det. Så da er det bare sånn at dampen stiger over og inn i kassa. Men det å få den der vedfyrte anlegget i gang, det tar noen timer da, for at det skal bli varmt nok. Vi skal jo fyre opp 40-50 liter vann og alt sånt. Så da jukser vi litt i forkant. Så arbeidssenteret selvfølgelig står i ryggen og er all verdens behjelpelig. De har en stor steam, en sånn høytrykksspyler. Men den er jo til å ha dieselfyrt i tillegg, slik at den kan produsere damp. Og den har vi juksa med i starten nå. Det er den som står og går og lager den der støyen. Så den øser inn nå varmt vann under trykk, 110 grader, måker det inn og setter hele det der spektaklet i gang og fukter ned hele kjøledelen, første 4-5 meter, såpass mye at vi forhåpentligvis i løpet av ettermiddagskvellinga klarer å bøye den. På 2 meter inn fra enden så skal vi prøve å dra den ned, det er det ene av det jeg holder på med nå, og sette på en jekkestropp og klemte den ned, og skal vi jekke den opp i hele spissen, 7-8 cm. I hvert fall det. Og så skal vi prøve å holde den der sånn, kile under og la den ligge, og så skal den tørke der. Da vet vi at mens den tørker, så vil den rette seg litt mer, og så vil den vri seg. Så vi må også både jekke den opp litt for mye, og vi må vri den mer over enn den kommer til å gå tilbake når den tørker. Men den prosessen som dere nå utfører på kjølen, ja, det skal dere gjøre med alle de plankene, eller båtbordene etter hvert, eller? Ja, ikke nødvendigvis alle, men i hvert fall noen. Ja. Og i hvert fall de fleste av de som skal opp og inn på stevnene. Mm-hmm. Ikke sant? Så dette er første damping? Første damping. Se så fint det damper ut av. Ja. Hæ? Har det begynt å ryke noe av den der... Ja, handtaket på ommen i hvert fall så varm at det fræser. Jeg har større våtter som vi kan ta. Ja, du må ha asbestvåtter. Hva er det? Ja. Da har vi ikke det. Den der berømmelige ovnen som vi har laget og skal varme opp, det er jo rent stål alt sammen. Døra, håndtak og alt. Produsert som ståldør, og dermed når vi fyrer opp ommen så den blir 200 grader,
så blir døra også 200 grader. Og den delen vi skal ta i for å ta den ut, blir også 200 grader. Ja. Så for, i stedet så måtte jeg spøtte på den for å se hvor varm den var, for etter det tørte jeg ta for å si det. Ja. Og da kommer praktikeren da på hvordan kan vi klare det helt at når vi skal legge på mer ved, så må vi ta døra. Hvordan kan vi gjøre det uten å ødelegge hendene våre og våtta våre og alt? Ja, da har den løsningen, vet du. Ta never og surre rundt, eller bruke isolasjon til å legge på slik at vi har å holde i, eller... Mm. Det er det som er det store klue med å ha med Einar, da. Når han har tid til å være med, så har han løsninger på det aller meste som vi andre ikke har vært borte før. Uansett fanken om han ikke har vært borte heller, så har han da fått noen sammenlignende saker som gjør at vi får det til, altså. Det er litt viktig å ha vært fisker i Finnmark. For min del, da. Jeg tenker å snakke for de andre, men for min del, så er det gjerne at du prøver et eller annet, og så underveis så ser du at nei, fanken, det, sånn kan vi ikke gjøre det. Og da må jeg ha prøvd det først for å innse at det går ikke. Mens han ligger da 2-3 hakk foran og kan si at nei, hvis du legger det sånn, så må du forberede noe, gjøre med det noe annerledes, så du må sånn, og så har han alle liksom, da er vi kvitt det der problemstillingene som de andre vi hadde tråkket i. Det har han løst på forhånd. Så det er det greia å gå. Det er jo litt smigre da, men mange ganger så er det rett. Jeg må jo smigre litt. Altså, det er morsomt å ha meg inn her, altså. Jeg synes det har vi sett på det aller meste av greiene vi har vært borte i. Både her og i Krokleiva og alle steder hvor vi har rotet sammen, så er det et eller annet praktisk fikst som dukker opp. Ja, en liten luring her, for å si det. Liten er det sant. Liten og sterk. En liten og stor luring.